Tusen takk for den flotte introduksjonen. Ja, Ingeborg og Gisle og jeg, vi studerer da musikkterapi. Og i musikkterapi så jobber vi veldig ressursorientert, vi har en ressursorientert vei til helse. Og tidlig på studiet så starter vi da med ganske mange diskusjoner der vi problematiserer helsebegrepet. Så når vi da ble spurt om å spille her i dag, så tenkte vi at vi skulle skrive en sang som gjorde nettopp det. Så den her sangen heter rett og slett «Hva helse er». Hvordan står det til i dag? En vårdag i mai 2005. Kvitter du høyt, twitter du lavt? Sitter du egentlig i stolen din? Känna efter nå? Kan du känna efter nå? Epikrisen var lång som ett ont år. Det är gott jag har så god hälsa, sa patienten. För tiden läger icke alla sår. Gjør helse til koeffisienten, og det ikke C pluss A. Så hva helse da? Jeg kan ikke si hva helse når jeg tror du vet best selv. Si hva helse for deg, og derfor spør jeg. Som i fravær av der hvor manglene blir fler og fler. Helse som det vi kan og det vi har, det kan kanskje si mer om hva vi ser. Ikke det du så, men det som du er. Tusen, tusen takk. Vi synes det veldig, veldig hyggelig å få lov til å være her og spille i dag. Det må jeg si. Vi skal spille en låt til, og det en nytolkning av en salme som tolket av gruppa Sudan Dudan, og som også var titelsporet på deres plate Inntil i dag, som faktisk ble produsert av Odd Nordstoga, som var her i går, var det ikke? Ja, nettopp. Og med det så vil vi takke for oss. Thank you.
min själ intill idag. Men jag har syndet i stort och i smått. Har jag i blodet full renselse fått. Hittill har Herren mig hjulpet så väl. Intill idag, till idag. Intill idag, till idag. Intill idag.